Ja, vi ser nå jeg på en av verdens største maskiner som jobber på Søndagen. SCM, Marte Kraven. Inn fra nord, så det. Han har sjekket, så sjekker jeg om alt er ok. Han jævla maskiner. Det var ikke en liten enn jeg. Men det begynner bra. Trykker sammen, ja. Det er sånn jævla jobb, ja. Jeg har det pluggen som raser opp. Vi kunne ikke hatt et annet system, ja. Jeg er klar til Norge, vet du. Det er jævla jobben som skal ta, som skal ta det sammen. Helt til Oslo, for eksempel. Det tar mange timer, det her. Så blokkerer han hele sporet samtidig. Det var ikke lett, det. Men det er klart det måtte gjøres, vet du. Det måtte gjøres, vet du. Ok, lykke til da. Thank you. 17. august 2014. Arvika City. Jernøyen. Reparasjon. Vi liker det, kan du si. Thank you.